Gode landsmøteordstyrere. Jeg har en drøm om at en dag skal det være like mange kvinner som menn som er medlemmer i Senterpartiet. I fjor var det dobbelt så mange menn som kvinner i medlemsmassen vår. Hadde like mange kvinner som menn vært medlemmer i Senterpartiet, hadde vi hatt 6000 flere medlemmer. For kvinner stemmer på Senterpartiet. Vi er det partiet som har best kjønnsbalanse når det gjelder velgere. 50% av velgerne våre i 2017 var kvinner. God landsmøte er en av de største utfordringene vi har som bevegelse, er å øke andelen kvinnelige medlemmer. Skal vi fortsette å vekse som parti og få flere kvinner med, så må vi løfte den sosiale og grønne profilen enda høyere. Senterpartiet var partiet som la fram den første utdanningsmeldingen. Det gjorde vi for 20 år siden med Magnhild Meltveit Kleppa som sosialminister. Det er en arv som forplikter. Å redusere forskjellene i samfunnet med tanke på inntekt, levekår og helse er kanskje noe av det som engasjerer meg mest som politiker. Nå har vi en regjering som kutter skatter for de rike og velferdstjenester for de mange. De sosiale forskjellene i Norge øker fordi vi har et politisk flertall som tillater. Stadig flere unger vokser opp i lavinntektsfamilier. Sosial ulikhet går i arv. Utdanningsnivå, inntekt og helsetilstand henger sammen. Det gir utslag i velferdsforskjeller og tydelige, målbare helseforskjeller. Dette er en utvikling Senterpartiet er det aller beste partiet til å gjøre noe med. Utenforskap, det handler om ungene som aldri får feire bursdag med klasser. De samme ungene som ikke går i bursdag fordi de ikke har råd til presang. Det er de ungene som ikke er på SFO etter skolen, men er overlatt til seg selv fordi foreldre ikke har råd. Det er de som ikke går i fritidsklubben eller på filmkvelden fordi de ikke har den 50-lappen det koster. Eller de som har bløffet til kompisene om at lommeboka ligger hjemme når de henger på kjøpesenteret etter skolen. Utenforskap som unge er et forferdelig dårlig utgangspunkt for å nå potensialet ditt. Gode velferdskommuner med tjenester nær folk er med på å utjevne forskjeller. Vi har en regjering som er opphengt i tall. Problemet er at de er opphengt i feiltall. Det er ikke tallet på kommuner i Norge eller størrelsen på innbyggertallet som avgjør hvor gode tjenester folk får. Det er god kommuneøkonomi som er helt avgjørende for at vi skal lykkes med utfordringene som vi står overfor. I stedet så tvinger regjeringen norske kommuner til å bruke penger på kommunesammenslåing foran velferd og tilbud. Og de som ikke vil slå seg sammen får også mindre penger. Hilsen regjeringen. Gode tjenester nær folk, det er helt avgjørende for at vi som storsamfunn skal lykkes med de utfordringene vi har. Derfor så trenger vi Senterparti-styrte kommuner over hele landet fra høsten, og så får vi gjøre noe med regjeringen og sentraliseringsgalskapen i 2021. Landsmøte. Vi må også ha et fleksibelt arbeidsliv. I betydning av at det skal gå an å kombinere jobb og familieliv. Vi må kjempe mot sosial dumping, svart arbeid og utnytting av de som har svakest tilknytning til arbeidslivet. Vi må ha en politikk som gir flest mulig fast jobb med lønn som er til å leve av. Et organisert og ryddig arbeidsliv som reduserer forskjellene i samfunnet, det er også god familiepolitikk. Gode landsmøter. Klimautfordringer er vår tids største utfordring. Vi må klare overgangen til et nullutslippssamfunn gjennom å utvikle nye næringer som sikrer inntekter til velferd og utvikling i hele landet. Vi har kompetanse og teknologi til å være ledende i det grønne skiftet, både nasjonalt og globalt. Og det er her fokuset må være. Prisen på fornybar energi synker raskt og blir stadig mer konkurransedyktig. Det betyr at mulighetene for Norge er enorme. Vi må vise at den beste klimapolitikken tar naturen i bruk og bidrar til grønne arbeidsplasser i hele landet, til beste for klima og folk. Det skylder vi de unge som er ute og streiker i gaten i dag. Takk for oppmerksomheten.